Hei på deg, og hjertelig velkommen til denne modulen der vi skal ta for oss video og videobasert undervisning. Vi skal prøve å gi deg suksesskriteriene for videobasert undervisning. Vi skal se på både hva teori og forskning sier, men vi skal også gi deg praktiske ferdigheter i å lage dine egne undervisningsvideoer. Denne modulen den delt opp i fire deler. I de fire delene så skal vi titte på spesielle komponenter som viktige i forhold til det å lage videoer. I den første delen som heter teori og planlegging. Her skal vi titte på hva forskningen sier om videoer, typ hvilke videoer fungerer, hvilke videoer fungerer ikke, hvor lang bør en video være. Vi skal legge mye vekt på Richard Myers prinsipper om multimedialæring. Men vi skal også titte mye på Jack Comey, som på en måte har tatt og kjørt Richard Myers prinsipper ut i praksis, og se de praktiske tipsa som Jack Comey kommer med. Han har bygget ut en oversikt over 33 prinsipper i forhold til virkemidler som du kan bruke for å fremføre budskapet ditt i undervisningsvideoer. Han har også laget et rammeverk for hvordan du bør bygge opp videoer. Og da kommer vi over på del 2 av denne delen, nemlig planleggingsprosessen. Vi skal se på hvordan du bygger opp et storyboard, både superenkle storyboard, men også litt mer avanserte storyboard, der du kan planlegge videoproduksjonsprosessen din. I del 2 av denne modulen skal vi se på hvilke sjangere vi har innenfor undervisningsvideoen. Vi har valgt å dele opp i disse 10 sjangerne som har mange undersjangere. Og vi skal se på hvilke pedagogiske virkemidler som blir tatt i bruk i de ulike sjangerne for at budskapet skal komme fram på en god måte. I del 3 skal vi se på produksjon av video. Dette en veldig praktisk del der vi skal jobbe med hvordan du selv kan spille inn videoer. Vi skal se på hvordan du kan gjøre det enkelt, hvordan du kan gjøre det i et studio og hvordan du kan gjøre det profesjonelt. Men vi mener at dette skal være realistisk for deg, så vi kommer til i veldig stor grad til å bygge på enkel videoproduksjon som du kan ta i bruk i dette kurset. Vi skal se på hva som god lyd- og videokvalitet. Vi skal se på ulike verktøy for å spille inn en video, sånn som webkamera, smarttelefon, profesjonelle videokameraer eller speilreflekskameraer. Vi skal se på lyssetting, og vi skal ikke minst se hvordan du kan bygge opp ditt eget hjemmestudio med de ressursene og rammebetingelsene som befinner rundt deg i hverdagen. Vi skal også se på hvilke typer video du kan spille inn, for det finnes altså veldig mange forskjellige typer. Og med typer så snakker vi om praktiske muligheter for å spille inn ting, og vi snakker om typer video som kommer til i post-production. Den siste delen har vi kalt bearbeidelse og publisering. Her skal vi se på hva du kan gjøre med videoen din etter du har spilt den inn, men før du publiserer den ut på internett. Vi kommer til å ta spesielt utgangspunkt i programvaren Camtasia, som en programvare som vi tror passer for de fleste av dere, som vi anbefaler dere å anskaffe dere i forhold til denne delen av kurset. Vi skal se på formater, kvalitetsvalg og komprimering. Og vi skal bruke mye tid på å snakke om og vise praktisk hvor du skal publisere dine videoer. Enten som enkeltperson eller som institusjon. Modulen inneholder til sammen 5 oppgaver som du ser på skjermen nå. Det første du skal gjøre, det å lage et enkelt storyboard, og så skal du spille inn filmen ut fra dette storyboardet. Den filmen skal ikke være veldig lang. I modul 2 skal du vise hvordan du kan spille inn en talking head video med enkel etterproduksjon. Og hvis du lurer på hva det for noe, så det sånn typisk sånn som på skjermen ved siden av meg nå, at man legger på komponenter eller bilder som ligger ved siden av deg når du snakker i filmen. I oppgave 3 da skal du vise at du kan lage en screencast video med talking head.
I oppgave 4 så skal du vise at du kan lage en green screen film der du fjerner bakgrunn og at bakgrunn spiller inn en rolle I selve filmen din I kommunikasjonen. Og sist men ikke minst, da skal du ta for deg de 10 sjangerne som vi går igjennom I del 2. Og så skal du velge deg ut 3 sjangere og så igjen 3 undersjangere. Som du skal prøve ut på å lage undervisningsvideoer. Og vi anbefaler absolutt at dette videoer som du bruker I din egen undervisning eller I dine egne nettkurs. Så til slutt så skal du spille inn en refleksjonsfilm der du forklarer hvorfor du tror at akkurat disse sjangerne kommuniserer godt innenfor ditt fag. Da det bare å gjøre deg klar for å studere denne modulen om video og videobasert undervisning. Lykke til!